Dette et ledermøte I Kristiansand jernbanedistrikt. I dette programmet skal vi se nærmere på hva dette ledermøtet egentlig og hva som foregår her rundt bordet. Dessuten skal vi fortelle deg hva som ble tatt opp på møtet I desember I fjor. Det nemlig på ledermøtene at representantene for de ansatte I distriktet får rede på hva pengene skal gå til og hva de ikke skal gå til I kommende år. Og de har mulighet til å si sin mening om de beslutningene som tas. Det finnes flere representanter for de ansatte blant de deltakerne du ser her. Norsk Jernbaneforbund her, Norsk Lokomotivmannsforbund, Yrkesorganisasjonenes sentralforbund og Akademikernes fellesorganisasjon. Fra ledelsen I distriktet finner du fagsjefene og distriktsjefen, og Hodne også leder for møtet. Men de samles bare to ganger I året, nemlig hver vår og hver høst, og derfor det viktig at du får greie på hva som skjedde på siste ledermøte, og ikke minst hva som skal tas opp på det neste. Det tillitsmennene I organisasjonen din det viktig å holde kontakten med. Ved å la de tillitsvalgte få greie på hva du virkelig mener om ting, gir du dem ammunisjon til å fyre løs hvis de trenger å gjøre det. Og her den dystre bakgrunnen for det ledermøte som ble arrangert I desember I fjor. I tillegg til de 1100 millionene vi fikk I tilskudd I 1983, ville vi nemlig trenge 140 millioner til hvis ikke noe drastisk ble gjort. Disse pengene ville vi ikke fått I gave av politikerne, og derfor bestemte ledelsen I NSB å ordne opp på kammerset, og spare 70 millioner I drift av jernbanen, og øke trafikken for 70 millioner. Og her distriktets bidrag til innsparingen. 15 årsverk, ikke som oppsigelser, men som naturlig avgang. Og 500 000 kroner mindre til materialutgifter, altså varer og tjenester vi kjøper utenfra. 70 millioner skal vi ta på inntektssiden. Vi skal sette I gang en rekke markedsføringstiltak. Vi skal greie å få mer trafikk enn det som når 83 viser. Og derved tar vi inn 70 millioner mer inntekter. Men så må vi samtidig skjære ned utgiftsbudsjettet med 70 millioner. Og det det som blir vår jobb nå, å gå gjennom budsjettene og revidere de nærmest totalt for å komme inn I den nye situasjonen. Ja, ja. 140 millioner for jernbanen og en halv million for distriktet, pluss en innsparing på 1,9 millioner som vi fikk ordre om å skjære ned tidligere på året. Fikk du forresten anledning til å si det du mente om en så drastisk reduksjon av budsjettet? Ikke det, nei. Visste du også at vi tidligere på året måtte skjære ned på 11 årsverk I tillegg, slik at det totale tallet for 1983 faktisk 26? Ja, for det første, når vi sier 26, så det 15 som vi har nå fått beskjed om. De andre, de fikk vi tidligere I høst beskjed om å måtte skjære, så det riktig når du sier det til sammen 26. Og det særlig driftsavdelingen, som må reduseres med 20 mann, det da en nok så betydelig reduksjon fra 377 til 357. Ellers det barneavdelingen med 6, en I administrasjon, og så en på bildrift, og så får vi en liten økning på elektro med 2. Så det blir til sammen 26. Og innen drift da, så det da fordelt på nok så mye på lukkpersonale, det noe på konnotørtjeneste, og utvendig stasjonstjeneste og innvendig stasjonstjeneste. Men dette ved naturlig avgang, og ingen blir sagt opp? Nei, det ved naturlig avgang, ja. Nei, ingen blir altså direkte oppsagt. Men distriktsjefen har allikevel god grunn til å være bekymret.
Færre stillinger betyr jo rett og slett mer å gjøre for de som igjen. Når vi samtidig skal bedre servicen og få mer trafikk, ja, da betyr dette i klartekst større innsats fra hver enkelt. En liten trøst kan det jo være at vi har spart mer enn det vi har lovet, nemlig 1,9% mot de 1,5% som vi hadde forpliktet oss til på forhånd. Her skal du få se hvor vi skal spare en halv million i 1984. Videreføringen av byggingen av godsterminalen på Langemyr må utstå etter at sprenging og grovplanering ferdig. Vi må utsette utskifting av stålbroer mellom Lund og Gjerstad. Vi skulle ha skiftet ut 6 gamle biler, men har bare penger til 3. Og vi må utsette anskaffelsen av 100 sporvekselsviller. Taket på krossen Lokstad trenger nytt tekke, men må utsettes. Og det blir mindre penger til snørydding. Bare det absolutt nødvendige vedlikehold blir utført, nemlig det som har betydning for sikkerheten. Maling av Trollelven viadukt må utsettes, og på sidelinjene er det ikke utført skikkelig vedlikehold siden begynnelsen av 50-årene. Hva så med de mindre stasjonene? Skjer det noen endringer der? Ja, der har vi nå fått en behandling i styret nå i det siste om slike trafikksvake stasjoner. Og for vårt distrikt så er det besluttet at Rise skal nedlegges, eller den er allerede nedlagt. Det skjedde nå i november. Vi hadde også et forslag inne om å kutte ut betjening på Vegårshei. Der protesterte fylkeskommunen også sterkt, og vårt styre har da kommet til at man skal opprettholde Vegårshei med en forenklet betjening. Der må vi finne en eller annen form med et redusert åpningstid og en annen betjening enn vi har i dag. Videre så har styret behandlet alle stasjoner som vi kan si har liten trafikk. Og man har lagt en plan at i de nærmeste 5 år skal det tas opp spørsmål om å sløyfe betjeningen på en del av disse. Og for vårt distrikt gjelder det Drangedal, det gjelder Marnardal, Store Kvina og Jyland. Da er det opp til distriktet når vi finner tiden inne til å ta opp med samferdselsmyndigheten når dette skal gjøre. Og det viser at trafikken har gått såpass ned på disse stasjonene at vi begynner å nærme oss denne grensen hvor man kan si at ikke det er nok arbeid og at man må finne andre betjeningsformer. Men noe nytt brev fra generaldirektøren med beskjed om ytterligere nedskjæringer, det vil du vel helst ikke ha? Nei, altså jeg ser med denne nedkutting og det nivå vi nå kommer ned, så tror ikke jeg det er noe mer å gjøre nå i Kristiansand. Vi er helt nede så langt som det er mulig å komme i 84. Ja, tiltak for å spare penger, det ble naturlig nok et av de mest sentrale temaene på ledermøtet. Og ikke alle syntes det var like lett å bruke sparekniven så brutalt som det ble lagt opp til her. Altså en ting er å spare hvis du har mye å spare. En annen ting er å spare hvis ikke du har noe å spare. Og hvis vi på forhånd hadde kjørt det hele ned på et lavt nivå, så er det klart at da har vi mindre å spare og mindre muligheter for å spare enn de som har latt det hele drive. Det virker vanskelig, men personalet er da innstillt på å gjøre en innsats, så vi håper jo å kunne rekke frem denne gangen også. Men Hodne, det å spare, det var jo bare halvparten av historien. Vi skal jo øke omsetningen med like mye som vi sparer for. Hvor har du tenkt til å sette inn tiltak i Kristiansand distrikt? Når det gjelder satsing, så blir det først og fremst på markedsføringen. Vi håper at vi kunne få med liksom hele bedriften på dette med å nå markedsføre våre tjenester, vårt produkt, dette å reise med tog og sende gods med tog. Og det synes jeg også det var en vilje her til av de tillitsvalgte, at vi må alle være med og også dra det lasset. Og det synes jeg er positivt. Det som en, i denne informasjonen og salgskampanjene, så vil vi prøve å lage det litt mer lokalt preget enn kanskje en del av annonsering og sånn til nå har vært. Men ellers konkret så er det da vognslasttrafikk innen godssektoren. Vi vil satse fortsatt på å utvikle ekspresstogtilbudet. Vi håper på å få mer trafikk over ferja til Hirtshals. Persontrafikken så regner vi med at disse nye og forenklede rabattformene vil være med og gjøre det enklere å markedsføre persontrafikktilbudet.
Og her altså mannen som kommer til å bære størstedelen av ansvaret for satsingen i Kristiansand jernbanedistrikt. Det salgsjef Jørgen Roland. Han la frem detaljerte planer for hvordan han skal skaffe mer trafikk til distriktet, og her de tiltakene vi skal satse på. Vi går videre med ekspresstogtilbudet som ble introdusert i fjor. Det et stort marked for trelasttransport i distriktet. Vi kommer til å tilby avtalte priser fra dør til dør. Vi forenkler rabattene grønn rute, minigruppe og midtukebillett. På materiellsiden blir det satt inn nye B7-vogner fra 3. juni, og alle ekspresstog går til og fra Oslo S. Annonseringen og markedsføringen blir langt mer lokalt preget enn før, og det blir flere annonser i lokalpressen. Publikumskampanjen NSB 83 går videre som NSB 84, og sovevognstilbudet blir bedre. Interessen for disse tingene som tas opp på disse ledermøtene, den stor eller liten? Det vel litt forskjellig. Akkurat budsjettet tror jeg ikke så veldig interessant, sånn post for post. Det kan være enkelte innen ditt fagområde som kan interessere. Men generelt så tror jeg ikke ude blant personalet så stort. Om det går 1 million hit og 1 million dit. I alle fall innenfor disse millionene som går begge veier, så jo hovedpoenget at vi skal satse på å få mer trafikk på den ene siden, og på den andre siden så skal vi skjære ned på utgiftene. Hva synes du om den sammenstillingen der? Ja, det alltid lett å kritisere, for vi sitter jo utenfor, for så vidt ikke har noe med, i hvert fall ikke inntektene og opplegget for tilbud og etterspørsel, på å si. Så mange ganger så sitter jo selvfølgelig igjen med inntrykk i hvert fall at av og til vil ikke ha trafikken, de kjører ned trafikken for å kunne legge ned spesielt av sidespor. På meg så virker det som om dette mer et informasjonsmøte enn et diskusjonsmøte, det riktig? Vel, altså det til en viss grad riktig. Vi har jo hatt, altså dette med ledermøter da en avtak av den samarbeidsutvalgsvirksomheten vi hadde tidligere, hvor informasjonen sto i fokus, og ledermøtene har da overtatt denne funksjonen. Det ikke nok bare 2 ganger i år, mens vi tidligere hadde en rekke ganger. Og det nok mer en informasjons- og oppklaringshistorie, som nødvendigvis må følges opp med senere informasjonsmøter for å få det ut til det samlede personalet. Ja, hvordan går det, synes du? Er det vanskelig å få den informasjonen ut til de ansatte? Egentlig det ikke vanskelig, men det krever jo en liten innsats da, av den enkelte. Og vi organiserer gjerne noen større informasjonsforum om kvelden samme dag vi har hatt ledermøte, hva vi ikke har fått gjort denne gangen. Er det interesse for disse møtene? Det stor interesse for det, og vi holder da dagen i forveien et forberedende møte hvor vi går igjennom det som vi tror aktuelle, og finner frem til ting som vi kan reise spesielt fra personalets side. Ja, har du nå inntrykk av at de informasjonene du og dine kolleger kommer med i disse ledermøtene, at de virkelig når frem til de er beregnet på? Nei, det jo et stort spørsmål, egentlig. Vi hadde tidligere, for et par-tre år siden, ordning med samarbeidsutvalg, hvor det var administrasjonsansvar også å holde informasjonsmøte for personalet for øvrig. Den nye formen med ledermøte, der avtalen med personalorganisasjonene, at vi skal holde ledermøtene, hvor vi i detalj skal orientere og drøfte forskjellige spørsmål. Og så det de personalvalgte som skal gå videre ut med informasjonen. Hvorvidt de lykkes, det jo et stort spørsmål. Så dette tror jeg vi må jobbe videre med for å kunne komme lenger ut. Hvis du fikk oppfylt et ønske for 1984, hva ville skulle det ønske være? Kom du brutalt her? Nei, så langt har jeg ikke tenkt, men selvfølgelig ønske, sett fra jernbaneside, så må det jo være at vi skal komme opp på et overskudd og kan drive kanskje mer effektivt enn å bare ligge og kutte ned og spare. Det jo også deprimerende, kan du si. Du får aldri noe positivt. Det bare prøve å kutte ned budsjettene så godt du kan. Og det. Så det måtte jo være ønsket at vi kunne komme opp i en bedre situasjon, at vi fikk litt større inntekter, så vi kunne drive litt mer effektivt. Vi står jo i ferd med å få nytt ekspresstogmateriell på Sørlandsbanen. Vi ønsker jo da at vi samtidig fikk de lukkene som hører hjemme der. EL-17 lukk. EL-17.
Hvis du fikk et ønske oppfylt for 1984, hva skulle det ønske være da? Jo, det må først og fremst være dette at vi kan få tilbake noe av den trafikken som vi har mistet, reisetrafikken og også noe av den godstrafikken som har gått over på vei. For jeg tror at transportmarkedet, det har ikke gått noe særlig tilbake, men det er lastebilen som har tatt mer, og det håper vi kunne få tilbake noe av. Og mens trailertrafikken dundrer forbi utenfor, fortsetter ledermøtet å diskutere hvordan vi kommer til å vinne mer trafikk fra vei til bane, og hvilke konsekvenser det kommer til å få for jobben din og for deg.